dag så vi underdogs, men vi skal jobbe hele veien med å være av det beste av oss selv, og vi skal aldri gi opp. Og så skal vi gå ut på her og ha det gøy. Vi klare, gutter? Ja! Kom igjen! Har vi balansen i kroppen, så vi klarer å vende raskt. Ok? Det er herlig! Raskt opp i dag!